Sparebanken har varslet nedskjæringer, og de har nå meldt fra til husstandene i Valnesfjord om de kommer til å holde stengt 2 dager i uka. Og TVV har hatt en prat med banksjef Asbjørn Olsen og en del andre folk rundt omkring i bygda. Banksjef i Fauske, Asbjørn Olsen, har dere noen planer om å legge ned banken i Valnesfjord? Nei, overhodet ikke. Det er bare en tilpasning av det som skjer rundt omkring oss som vi har gjort. Det er ikke noe vedtak som tilsier at avdelingsnettene skal legges ned på noe vis. Det er jo ganske drastisk også å legge ned eller stenge banken i 2 dager. Ja, umiddelbart så kan det virke drastisk, men det vi har sett i løpet av 93 og 94, det er jo det at folk har endret vanene sine i å bruke banken og de banktjenestene som finnes. Nå er jo Valnesfjord å betrakte som en soveby. Folk jobber i Bodø eller på Fauske, og når folk kommer hjem så er banken stengt. Det har ikke vi vurdert oss å endre åpningstiden, for eksempel det er åpent på kveldene, sånn som vi ser butikkene går over til nå. Vi har vel vurdert det, men hvis akkurat det du sier at folk jobber i Bodø og på Fauske, betyr jo at de bruker veldig mye av de tjenestene vi har på de plassene. Ja, men da må jo folk skuffe arbeid for å gå i banken. Det er veldig greit hvis de kunne komme hjem og gått på fritida i banken, og kanskje benytte banken enda mer. Det kan jo gjerne si en del av dagligbanktjenestene som nå skjer via kort spesielt, med at det er utplassert terminaler stort sett i de fleste butikkene i Salten, medfører jo at den daglige tjenesten kan du få utført via minibank terminaltjeneste. Vi tror jo og ser jo at den litt tyngre banksalget skjer veldig få ganger for en familie, og da tar de seg som regel den tida de trenger for å gjøre det, få gjort den tjenesten. Bjørn Viggo Berge, bygdeutvalget, de har reagert på det her enn stenginga i 2 dager. Ja, bygdeutvalget, de har tatt tak i denne saken, og vi synes det er beklagelig. Vi synes det er svært beklagelig. Den ene siden er det rent praktiske, men det er signaleffekter som vi er mest opptatt ut av. Altså, når de tilbudene som finnes på Strømsnes tas ifra oss, så er det en form for utarming ut av det miljøet som vi har på Strømsnes her. Og banksjefen har opptatt dette med tilpasning. Altså, vi oppfatter jo bygda i å være inne i en fase der vi holder på å utvikle oss. Vi står sannsynligvis overfor en tilflytting til bygda, en utbygging av helseportsenteret og en mer aktiv bygd. Og da er det fryktelig viktig at man ikke i en sånn fase går hen og fjerner noen av de tilbudene som finnes. Så vi har nå fått folk til å skrive under, og vi håper å kunne komme i en dialog med banken og få dem til å forstå at de må fortsatt ha åpent 5 dager i uka. Og i tillegg kunne vi gjerne sett at de hadde hatt en minibank tilgjengelig til alle døgnets tider, i tillegg til de 5 dagene. Det er et behov som flere ut av de folkene vi har snakket med har understreket, både på Venset og rundt omkring i bygda her.